Varsågod, Borgny. Ja, först så vill jag tacka för att jag fick komma in. Det har varit många intressanta inlägg. Och jag kommer ifrån Vittåra och har ju upplevt evakueringen då i den tiden. Och evakueringen, det var ett mörkt kapitel i så många sina liv. Att det har ett krigsår med rationering och mangel på så mycket, så blev jag ändå jagad hemifrån. Vi skulle bort. Hela vår tillvärelse skulle utslättas. Vi blev sendt till en landsdel där vår samiska kultur och vår språk var främmed dit vi kom. I förvägen så var det kommit order om att vi måste resa väck. Men folk ville ju inte bort. Alla hoppade på att krigen snart var över. En del drog över fjällan till Sverige. Men en stor del rymde upp i fjällsidan i bygda här inne i Vittåra. Litt tid till att planlägga den rymningen och blejde. De slaktade kött och salta, gravde ner det och lite mat och lite värde. Så en natt vaknade jag av att min bestemor stod utanför och gråt. Nu är det allvar, sa hon. Vi må rymma. Soldaten är kört upp dalen. Då var det bara att börja sträva upp den bratta fjällsidan i mörker. Första övernattningen, den var under öppen himmel. Och med en stor sten med ett litet stycke presenning som ly. Men där var det ju inte förhåll för att bli. Så vi drog vidare. Fant en plats i skogen för att laga jordgammet till att bo i. Gammen var inte stor. Björskris fungerade som golv. Till att börja med var vi 7 personer som bodde där. Mina bästa föräldrar, en tante av mig, mina föräldrar, min lillebror och jag. Maten, den måste vi laga över bål ute. Om natten så att röken skulle röpa oss. Så en natt kom min mormor in i gammen till oss. Hon bodde egentligen tillsammans med sin son och hans familj. De hade lagat sig gamme i fjället på motsatt sida av dalen. Min mormor var dement och hon hade bara gått ut om natten i mörket. På kammåte hon fann fram till oss på andra sidan av dalen uppe i fjället. Det är den dag i dag ett mysterium. Vi har aldrig fått svar på det. Så nu var vi 8 personer i den bitte lilla gammen. Min mamma, som väntade sitt 4:e barn i april, hon hade nog sin syke mor att ta vare på i tillägg. Och ända i tillägg till det så låg det ju ett teppe av angst över oss alla. Vad sker vidare? Kan vi vara här? Hur må vi fara? Och man kan undra sig över att vad hela bygdefolket för fjans och förvirrar när de gömde sig upp i skogen. Det här var ju sent på året. Men min bestefar, han var så realistisk att han såg det inte möjligt att fortsätta där uppe över vintern. Så han sa, jag ber om att Gud sänder en räddning till oss. En natt skulle min pappa lura sig ner för att hämta lite potet från källaren hemma.
Han hadde lagt seg ned på en bakke litt opp for husene, for å speide om det var mulig å lure seg helt ned. Da, plutselig, så ble det lagt en hand på skuldra hans. En soldat sto att med han. Da visste pappa at det ikke lenger var nødt til å gjemme seg der oppe i den skogen. Men inni seg tenkte han, det her er fars bønner. Så soldaten han fulgte med pappa opp til gammen for å få vite hvor vi var. Og min bestefar han kom i gammedøra og møtte soldaten. Han sa til han, jeg har bedt Gud om redning, for her kan vi ikke bo. Dette gjorde et sterkt inntrykk på han, soldaten. Vi ungene, vi fikk sjokolade, og vi syntes jo at han var snill. Og han ba oss alle gå hjem til huset for å vente på båtskyss til å reise. Så var det for oss igjen bare å forlate gjemmeplassen vår. Det var etter hvert blitt en hel gammel koloni der oppe i fjellsiden. En liten gruppe mennesker bodde først i en hule inni en steinur. Senere laget de også jordgamme til seg, for det ble trekkfullt å bo i den hula. En av mine sønner var forresten nå tidligere i høst oppe i den hula. Etter 75 år så var det enda resta etter riskvister de hadde laget til gulv. Under de vanskelige forholdene der oppe så døde 3 personer den høsten. En familiefar i sine beste år. Han ble syk og døde fra kone og 2 små barn. Og kona har fortalt meg at for å mette babyen så tok hun litt sauetalg og la inn i en klut sånn at ungen kunne patte på det. De 2 andre som døde der oppe var gamle. Begge 2 hadde gått ut i dårlig påkledning. Den ene var bare i undertøyet. Etter hvert så ble de funnet døde i skogen. Evakueringen var årsak til at både barn og voksne døde under de vanskelige forholdene. Vi reiste med dampskipet Ullensvang en av de første dagene i desember. Nede i lasterommet lå folk på gulvet, tett i tett, som i en sardinboks. Man må bare undre seg over at folk overlevde alt. Det var aldeles dårlig med både hygiene og mat. Vi kom til Trondheim. Der var det kaos. I vår frues kirke bodde vi noen dager. Folk lå på steingolv med papirlaken under seg. Fra Trondheim ble vi så sendt til Røros. Der bodde vi i Røros kirke. Videre så ble vi sendt med tog til Hamar. Og mange mennesker var møtt opp for å se oss. Noen av evakuerte overhørte en kommentar der det ble sagt. Men de har jo ingen hale. Omtrent det samme hørte andre evakuerte. Se, de er jo akkurat som vi. Dette er utrolig, men det bekrefter bare hvor lite opplyst folk var om oss i Nord-Norge. Etter en måneds reise under kummerlige forhold, kom vi til Furnes over nyttår. Nå var vi med vår samiske kultur og språk kastet ut i det norske samfunnet. Og det føltes kaldt og fremmed for oss. Men vi ble godt mottatt, og vi bodde der til krigen var over. Så kom freden.
For en jubel og glede. Når kongen kom til landet, da dro alle som absolutt kunne til Oslo for å se det. Når vi så fikk reise nordover, hjem. Hjem der det var lyst døgnet rundt. Den glede går det ikke an å sette ord på. Men vi kom hjem til en bygd som lå øde og forlatt. En nabojente og jeg gikk i lag oppover bygda på tur til det som var vårt hjem. Alt var så stille og urørt. Veikantene var grodd igjen. Ikke en fugl så kvitta. Så uvirkelig var alt. Men alle hus var ikke brent. Krigsmakten hadde nok bruk for hus sjøl. De hadde jo vært her hele vinteren. Så sent som i april hentet de ned en mann som hadde bodd oppe i fjellsiden en av vinteren. De vasket han, ga nye klær til han og sendte han sørover til Trondheim like før frigjøringen. Han har selv flirt av det etterpå. Han sa han fikk seg en kort men fin ferietur. Mitt barndomshjem, det var laget om til sykestue. Det var slått opp køye etter veggene, og mye blod etter medisinflaske i kjelleren. Mine besteforeldre sitt hus var laget om til hestestall. Så det som ikke var brent, det var ruinert. Alt vi hadde gjemt vekk var gravd opp og plyndret. Vi mistet alt av bilder og verdier fra før krigen. Krigen, og særlig evakueringen, har påført oss som opplevde det, mentale spor. Spor som også ubevisst er overført neste generasjon. Så mye ble det lagt lokk over. Man ville ikke snakke om den smerten man hadde vært igjennom. Men det var heller ikke tid til det. For nå var det bare én ting å gjøre. Sette i gang med å bygge opp landet og livet på nytt. De fortjener en stor takk som tok ansvar og bygde alt opp igjen. Og så mye hadde det vært å snakke om evakueringen. Dette blir jo bare en liten flik av det. Men til slutt så vil jeg bare si, må vi slippe å oppleve det igjen?